Ja. Vi tar sånn innvendig baklengsstart. Skal jeg sjekke om vi har fått satellitter nå? Det var liksom når du fløy liksom litt vekk fra oss på retningen der, at det ble litt mer sånn skurret i bildet. Er det kamera som skal pose mot bakgrunnen? Ja. Ja, det er fordi jeg ikke har sett Home. Nå har jeg 6 satellitter faktisk. Vi prøver en til her inn. Nå skal den her følge etter. Neste gang kommer den med romdrakt, tror jeg. Jeg håper det er nok batteri. Flytter til, eller? Ja.